sen? Snøhvit savnet de syv dvergene veldig, så hun bestemte seg for å besøke dem en dag. Hun gjorde seg klar og dro ut til dvergens landsby. Heksa som hadde drukket styggedrikken ved en feiltakelse og ble det styggeste vesen i kongeriket, ble rasende på Snøhvit. Hun lurte meg. Det var hun som skulle være stygg, ikke jeg. Men denne gangen skal jeg vise henne. Se, min dronning. Snøhvit skal et sted. Og hun ser glad ut. Synger hun? Det ser slik ut, min dronning. Hvis du vil, kan jeg skru opp volumet. Jeg savner deg så mye, min elskede dverger. Vi må møtes snart. La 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 la. Åh, hun skal se de syv dvergene. Det er bare flott. Vis meg hva dvergene driver med. Happy og Snøhvit plukker sopp i skogen. Hahaha, utmerket. Disse to idiotene vil bringe Snøhvit rett til meg. Natt, natt, dvørger! Legen, som jobbet på den andre siden av skogen, fullførte oppgaven sin og gikk for å se etter vennene sine. Lykkelig! Søvning! Hvor er det? Hva er det? I mellomtiden var Snøhvit fortsatt på vei. Der! Jeg kan se huset til vennene mine. Det er så spennende! Snøhvit, det er så hyggelig å se deg! Jeg savnet dere så mye, mine venner, så jeg bestemte meg for å besøke deg. Så hyggelig at du kom. Kom inn! Jeg må fortelle deg noe. Jeg er redd heksen har kidnappet Happy og Snøhvit. Hun la igjen en lapp. Hvis du vil redde dine elskete dverger, Snøhvit. Hvordan skjedde dette? Vi må redde dem. Hvor er de andre? Det er bare deg og meg. De andre er i fjellsiden og jobber i gruvene. Kom igjen. Vi har ikke mye tid. Snøhvit og legen dro til heksens hus. Heksa så på dem gjennom det magiske speilet sitt og lo ondskapsfullt. Jeg venter, Snøhvit. Jeg har fortsatt et bein å plukke med deg. Snøhvit og legen traff en skadet kråke. Hvorfor kan du ikke fly, lille kråke? Stakkars, en eføy er viklet rundt foten. La meg se. Ikke bekymre deg. Vi hjelper deg. Der går du. Nå kan du fly igjen. Snøhvit og legen fortsatte å gå, men de skjønte at kråka var rett bak dem. Lege, se! Kråken følger oss. Jeg lurer på hvorfor. Jeg antar at den likte oss. De ankom til slutt heksens slott. Her er vi! Vi må være veldig stille, så heksen ikke fanger oss. Dette slottet føles ikke trygt i det hele tatt. Hvem vet hvor den onde heksen låste vennene våre? Vi bør skynde oss å finne dem. Døren er låst. La oss prøve vinduene. Se! Denne vinduets lås er løs. Der går du! La oss komme inn! De snek seg inn i slottet. Slottet er like ubehagelig som hun er. Forsiktig! De er ikke her. La oss prøve ovenpå. Shhh! Sakte! Rommet er så mørkt. Åh! Det er bare et speil. Jeg ble redd et øyeblikk der. Du kaster bort tiden din. Vennene dine er ikke her. Hekse låste dem i kjelleren. Det er heksens magiske speil. Legen var litt mistenksom overfor speilet. Hvorfor hjelper du oss?
fordi jeg hater heksen, men dessverre er hun eieren min. Han snakker kanskje sannheten? Raskt, heksen kan dukke opp når som helst. Så gikk Snøhvit og legen ned igjen, og fant inngangen til kjelleren. Dette må være inngangen til kjelleren. La oss åpne dette, raskt. Den sitter fast. Der går du. Men det er ingen her. Oi da, heksen! Det er heksen! Speilet lurte oss. Jeg har ventet på deg. Hva tok deg så lang tid? Fenix, ikke gjør det. Nei! Da de åpnet øynene, skjønte Snøhvit og legen at de var på en båt. Uff! Hva skjedde med oss? Hvorfor er våre hender bundet? Det er heksen! Ha et fin krus, mine venner. Hvor er vennene våre? Hva har du gjort med dem? Ikke bekymre deg. Det vil være mine tjenere. Det vil jobbe for meg resten av livet. Så, la oss fjerne denne puken først. Hei, ikke gjør det! Farvel, prinsesse. Nå vil du være ute av livet mitt for alltid. båten fylles opp med vann. Pluggen, det er akkurat der. Du bør ta den. Jeg kan ikke nå det. Det er kråken. Godt jobbet. Vi må løsne disse tauene. Du er en veldig flink kråke. Snøhvit, bruk den bøtte til å tømme resten av vannet. Så begynner jeg å rø. Da de endelig nådde kysten, dro de tilbake til heksens slott for å finne vennene sine. La oss ta en titt på bakgården. Det er en brønn her. Ja, der er de. Hurra! De fant oss! Pass på! Heksen! Hva foregår her? Hvordan klarte dere til å rømme? Det ser ut som vi er ferdige her, mine venner. La oss komme i gang.